God kveld alle sammen. Velkommen til en ny pratevideo her på YouTube-kanalen min. I dag skal jeg prate om økonomi, og da privatøkonomi som er tema i dag. Og mitt forhold til, ja, ta utgangspunkt i egen privatøkonomi da. Jeg har i alle år vært veldig opptatt av å ha orden på økonomien og få enda til å møtes fra måned til måned. Og jeg har ført månedsbudsjett helt siden jeg gikk på ungdomsskolen. Muligens barneskolen, husker jeg ikke om barneskolen og ungdomsskolen har begynt å føre budsjett. Men da hadde jeg budsjett på den gamle Commodore 64-maskinen min. Hadde tekstbehandlingsprogram der jeg skrev inn alle utgiftene jeg hadde og eventuelle inntekter jeg hadde. Jeg hadde ikke som inntekter på den tiden, men jeg hadde jo penger jeg fikk fra foreldrene mine og penger som iblant tok ut til bankkontoen min, sparekontoen. Så jeg førte detaljert budsjett allerede da. Det har gjort i alle år på dataen min. I dag så fører jeg budsjett i Excel, tegne eller regneark Excel. Der fører jeg budsjett over alle inngående og utgående poster, for å si det sånn. Jeg har et matbudsjett, jeg har bensinbudsjett, jeg har boliglånet mitt, jeg har internett, jeg har mobiltelefon, jeg har forsikring. Alle disse der har hver sin post. Den lille jeg tipper hos noen slipping, det har jeg også en post for, tipping og Rikstoto. Det er ikke mange kroner i måneden, men det ligger en post for deg der også. Og alt dette der, det er jeg laget budsjett månedsvis. Månedsbudsjetter er laget for ett år om gangen. Så når det nærmer seg jul og nytt år, så setter jeg opp månedsbudsjetter før kommende år. Da setter jeg opp 12 ulike regneark. Og så legger jeg inn alt jeg vet om til utgifter og inntekter der. Og hvis det kommer noen nye regninger til underveis, så legger jeg en der slik at det hele tiden har oversikt over mye jeg har. Og mye jeg har å sette over til eventuelt bufferkonto. Og mye eventuelt man tar ifra bufferkonto hvis jeg går i underskudd. For det er ikke underslå at jeg går litt underskudd. Når det gjelder uforutsette utgifter, da dukker det alltid opp en del som jeg ikke vet om på forhånd. Som er sånne variable utgifter, får vi si da, sånne tilfellige utgifter. Og hvis jeg tar med deg i budsjettet, så går jeg underskudd hvert år. Men jeg har en bufferkonto. Der har jeg det som vartatt til foreldrearven min etter foreldrene mine gikk bort, etter jeg kjøpte bolig selv, så har jeg hatt de penger som var til overs. De står på en høyrentekonto. Og der er det ganske god rente, så jeg får vel en 3000 kroner, cirka rente hvert år. På de penger jeg har på sparekontoen min, høyrentekontoen. Dessverre må jeg ta bufferkontoen ganske mye i løpet av et år, og ja, jeg skal ikke ta noen størrelsesorden på det, men jeg må nok ta mellom 20 og 40 000 ifra bufferkontoen min hvert år. Og det betyr at når det får gått et visst antall år, så er bufferkontoen min tom. Og da har jeg ikke så mange muligheter, jeg har en mulighet. Og det er å refinansiere, øke boliglånet, låne litt ekstra på det, og bruke det som bufferkonto. Det er det som er planen min for godt noen år. Det går noen år til, men om en 6, 7, 8 år, så må jeg nok sikkert øke på boliglånet mitt. For jeg er jo uføretrygd da. Jeg har ikke sånn kjempeinntekt hver måned, men jeg har billige boutgifter. Jeg har kun kommunale avgifter, forsikring og et lite boliglån på 1200 kroner hver så. 1200 hver så i måneden, så jeg bor veldig billig i forhold til mange andre. Så jeg kunne bruke foreldrene mine til å kjøpe nesten hele boligen min, men jeg lånte litt utenom for å ha en liten buffer. Så hadde jeg til hvert fall at jeg skulle ha en buffer, så kunne jeg betalt hele boligen kontant med foreldrene mine, og det var jo en veldig heldig situasjon for min del da. Så slik er det med den saken. Jeg har hele tiden kontroll på økonomien, og jeg må hele tiden oppdatere til budsjettet mitt. Det gjør jeg flere ganger i måneden. Og så har jeg et eget budsjett utenom hovedbudsjettet, der jeg noterer alt som kommer på til uforutsette utgifter. Det kan være tannlege, dyrlege, bilreparasjoner, elektronikk og utstyr vi trenger hos huset vårt, hus og hjem. Mange sånne småting. Hvis jeg kjøper kartong med spiker, noe jeg sjelden gjør, men da skriver jeg opp det også.
Og hvis jeg kjøper frimerker, jeg driver brevveksler, så jeg bruker en del frimerker løpet av året. Det er jo en egen budsjettpost på. Men den budsjettposten, den er variabel, så den ligger under uforutsette utgifter. Og det er et sånt ekstra budsjett jeg lager i noe så enkelt som notisblokk i Windows. Notisblokk, enkleste tekstprogram i Windows. Så der skriver jeg slik uforutsette utgifter, og ser hvor mye som går med til deg i løpet av et år. Så privatøkonomien min, den har jeg god kontroll på. Jeg har ikke sånn supergod økonomi, men jeg har kontroll på den. Og det er det viktigste. Du trenger ikke være rik, men du må ha kontroll på din egen økonomi. Og hele tiden ha oversikten og vete hvor mye du har i inntekter og utgifter. Det er alfa og omega for meg, for å fungere i hverdagen. Og for å få enden til å møtes. Så da har jeg sagt litt om min egen private økonomi. Hvis du har noen synspunkter og kommentarer, så hører jeg fra det kommentarfeltet. Hvis ikke, så prates vi ved en senere anledning og høres i hvert fall. Ønsker deg en fin dag videre. Ha det, og takk til deg som så på.